President, det går en stille strøm av store investeringer til Forsvaret for tiden. Som saksordfører Liv Signe Navarsete fra Senterpartiet sa, det er store summer til materiellinvesteringer i Forsvaret. Ja, det er det. Bare i denne proposisjonen så behandler vi investeringer i størrelseorden 4 milliarder kroner knyttet til kjøretøy, våpen, ingeniørpanservogne og bergerpanservogne. Dette kommer i tillegg til investeringer som denne regjeringen allerede har gjennomført, også til Hæren. Nytt artilleri, 24 nye skyts, mottiltak for elektronisk krigføring og nytt kampluftvern som Hæren ikke har hatt på 14 år. I tillegg så er det under innfasning 360 nye feltvogner til HV, og 144 stormpanservogner er nå oppgradert. Dette forteller at også Hæren gjøres det store investeringer og oppgraderinger av materiell. Forsvarsbudsjettet har faktisk økt med 11,5 milliard siden 2013, og i inneværende år så øker forsvarsbudsjettet med 3,8 milliarder, som utgjør 7,4%. Dette forteller at oppbyggingen av Forsvaret er godt i gang. Steg for steg så bygger forsvarsevnen opp. Men det er en kraftig, nærmest uoverstigelig politisk utfordring å gjenreise samtlige forsvarsgrener samtidig når hovedsystemene i samtlige forsvarsgrener omtrent går ut på dagen samtidig. Summen av alle disse investeringene medfører at Norge nå bruker 27% av sitt forsvarsbudsjett på materiellinvesteringer. Det er godt over det kravet som NATO har satt i Wales-toppmøtet i 2014, der kravet var at 20% av landene sine forsvarsbudsjett skulle brukes på investeringer. Også har jeg ikke nevnt nye ubåter, jeg har heller ikke nevnt nye kampfly, og jeg har heller ikke nevnt nye overvåkningsfly. I sum så medfører dette at det norske forsvaret er under oppbygging, forsvarsevnen blir bedre, og vårt nasjonale forsvar sammen med de allierte vil være i stand til å kunne forsvare og avskrekke en fiende på en bedre måte enn man har vært gjennom de 10-20 siste år.